prosjektgruppe i Bø som faktisk har klart dette. De har realisert prosjektet. Bygget står der, og det brukes i dag. Og de greier faktisk å ha nok inntekter på kino og popcorn til å drifte kapitalkostnader, eller til å dekke kapitalkostnader de bygger. Det viser at det er mulig. Når Bø har klart det, så skal vi jo klare det. Og vi har opprettet et samarbeid med Bø, og blitt veldig godt mottatt. Det må jeg ha funnet anledning til å takke Bø, den prosjektgruppen der, for at måtte jeg ta det imot oss på. Vi ser også, når vi gjør dette, lager et hjem for kultur, for kino, for konferanser,